Hei, hei. Jeg heter Stene Jakobsen. Jeg jobber ved Risløka trafikkstasjon, og der er jeg sensor, og det har jeg vært de siste 20 årene. Og før det så har jeg 15 år som trafikklærer. Da er det snakk om kurve tåkelys og lovlig bruk av det. Og utgangspunktet er at kurve tåkelys det skal kun brukes sammen med bilens parkeringslys. Det skal se ut sånn som det gjør foran på denne bilen nå, hvor dette er kurve tåkelysene og hvor du har parkeringslys i hovedlysene. Og det skal brukes og kan brukes som kjørelys på dagtid, og ellers da hvis det er tåke eller annet usiktbart vær. Men altså kun sammen med bilens parklys. Det er ikke tillatt å bruke kurve tåkelys sammen med nærlys, og heller ikke sammen med fjernlys på bilen.